Hei alle sammen, mitt navn Bastian, og velkommen til min kanal. I dag så skal vi til Sverige. Så ja, vi skal på harryhandel, basically. Sverige er ganske harry. Det er veldig koselig da. Vi skal til Nordby shoppingcenter, så ja. Jeg pleier å gå dit 3 ganger hvert år, kanskje, så vi ses der. Ok, nå skal vi inn på dette senteret, kind of, så du får bare bli med. Vi skal kjøpe sånn varer og sånt, så ja, bli med. Nå har jeg vært inne på senteret, så nå skal vi videre. Så vi er på vei til busstoppet nå, så det liksom rett. Ok, så nå sitter vi på bussen med Elias og Aria, og der er vi. Jeg fikk litt av det her med cringe, jeg tok litt over. Uansett, nå skal vi bort til noen by eller sånt senter eller sånt. Så vi ses der, og det var veldig nice. Beklager alt klippinga, men nå stikker vi. Ok, så vi skal spise nå. Jeg har bestilt kjøttboller. Nå har vi spist, vi skal tilbake på bussen, så ja. Nå er vi utenfor Nordby shoppingcenter, så nå skal vi inn dit og shoppe. Ok, så da er vi inne på senteret sammen med Elias her, og vi går litt rundt og kikker på butikken og sånt, så ja. Tenker bare vi hadde kjøpt hvis vi hadde hatt 1 million, ja. Og masse lastebiler. Masse klokker, en Razer Mouse. Litt, kanskje chips. Chips, ja. En lastebil med chips, ja. Det hadde vært gøy. Ja. Så hvis vi kunne bade etterpå, bare åpne taket og bare... Ja, men vi går litt rundt, så jeg kommer til å oppdatere dere når det skjer et eller annet gøy, så ja. Så vi har vært litt rundt nå, så nå skal vi egentlig bare finne de andre, for jeg og Elias går alene, altså familien til kusina vi er jo her også, og familien min. Og min. Så, ja, ja, ikke sant? Og så, det er jo... Hvor mange? 10 andre, så vi må finne noe, så vi skal gå og finne dem. Er det 10 butikker og sånt? Ja, det er 10. Ja, vi er 10, tror jeg. Nei, vi er 12, ja. Men det er 10 andre. Hadde dere gønnet vært det, så hadde hele familien vært samlet på et kjøpesenter. Ja. For en del for seg. Men, så, uansett, nå går vi videre. Ok, så vi fant ut hvor familien vår er, så ja. Vi skal ned nå. Vi er på Rusta, vi er på Nordby, for de som lurer. De er nede på Rusta, i nederste. Der er faktisk Rusta. Vet du om du ser det der? S-en til Rusta? Nei, dere kan ikke se det. Vi skal i hvert fall ned dit nå, så hvis det er sterk, kan vi kjøpe noe. Jeg vet ikke. Men så skal vi på sånn diger godtebutikk og diger matbutikk, så... Kanskje det er leggdatis? Kanskje. Vi får se. Leggdatis. Er det? Jeg tror det. Ok, men vi ses der. Ok, så vi har satt oss ned og spise igjen, så vi ses etter det da vi skal på matbutikken. Da er vi på den diger godtebutikken med Alia her, kusina mi. Så... Nå skal vi gå rundt og kjøpe ting, og så ses vi da vi er ferdige der. Det var en ganske fin dag her i Sverige. Her er min andre kusine, Elissa. Så, uansett, tusen takk for at alle sammen så på denne videoen. Legg inn en like, abonner. Ha det bra.